Du hører på det her. Han er veldig... Det er jo helt uten. Den er ikke stemt helt. Det er veldig svagt instrument. Det låter veldig lite. Så den her er veldig... Også, ja. Og i den filmen så ville ikke det fungert hvis ikke instruktør og sound designer og kompositør spiller på lag. Det blir... Det er her vi får en rånd, så det er det vi har sett. Lampen, hvis man har lampen, vil du ha den, kan man ikke tænde der. Jeg ved ikke, er der stikkontakterne, eller man kan tænde lyset med? Ja, bra. Kom ind her, så ser ni. Jeg har to rom her. En dødtrom, og et mer live rom her. Så her får du litt mer klang på øyne på. Og de liker å bruke det her, for da får du, det limer bedre til bildet her inne. For du får litt mer avstand mellom lyden og rom rundt lyden da, helt enkelt. It's a useful tool, and Niklas here uses it very well, more than my friends in Dubai, with layouts and stuff, but it's easy to get distracted by these flashing lights, and the red carpet and the stuff, but the story, if you don't tell a good story, you won't get the flashing lights either. But so yeah, so you gotta take it in sequence, in order.